Dette var kampen mellom Irland og Skottland. Vinneren fikk landet og datteren til keiseren som tapte. Ridderturnering! Ridder Karl og ridder Heimich, se frem i arenaen. Lykke til med kampen. Gjør deg klar til å ta din torsk! Au! Og vinneren er Heimich! Åh, Heimich! Jeg protesterer! Det er ikke rettferdig! Kom hit, din tjukkass! Snakker du om meg selv, eller? Hoppa! Endelig er du død!